festlighetene i anledning av Oslos 900-årsjubileum ble innledet i minneparken i Gamlebyen. Alt ved 8-tida søndag morgen hadde folk inntatt sine plasser. Klokka 9 kom kronprins Olav og prins Harald. De ble ledsaget av ordfører Stokke, stortingsmann Stranger og varaordfører Brynjulf Bull. Divisjonsmusikken åpnet høytideligheten, som fant sted der koret av den gamle Halvardskirken har stått. Vi hører et utdrag av varaordfører Brynjulf Bulls tale. Oslo feirer 900 år. Hva er da naturligere enn å starte feiringen her ute i minneparken? Ja, hvorfor egentlig det? Er det noe av det som vi ser her rundt omkring oss som er 900 år gammel? Er det på dette sted noe som kan tjene som historisk bevis for påstanden om at Oslo virkelig er så gammel? Nei, det er ikke det. Foreløpig må vi gi tapt overfor skeptikeren. Og det finnes mange slike. Hvilken interesse har det å se på disse gamle steinrøysene som bygartneren har latt det vokse gras på? Nei, da er de vel så pene, de steingjerne som plansjefen har bygget nede på Abelhaugen, og som endelig er blitt ferdige til jubileet. Bare den som har evnen til å leve byens liv i de år den har bestått, fra den spede begynnelse, følger med i utviklingen fra århundre til århundre, og har samkjensle med det som har skjedd av godt og ondt. Bare en slik mann har den kjærlighet til sin by som gir innsikt og forståelse for nutidens og framtidens by. Derfor feirer vi vårt jubileum, og derfor begynner vi her ute i Gamlebyen. Den høytidelige gjenåpning av vår Frelsers kirke, Oslo Domkirke, foregikk på byjubileets første dag. De innbudte kommer for å finne sine plasser. Det var blant andre medlemmer av regjeringen og Stortingets presidentskap, medlemmer av Høyesterett og Kor Diplomatikk. En rekke geistlige var med, og først i prosesjonen gikk bystyret. De kongelige ble mottatt av domprost Didriksson. Høymessen ble åpnet med den geistlige prosesjonen. Inne i kirken strålte Hugo Lausmors fantastiske dekorasjoner og stemte til høytid.
biskop Berga og talte. Er det mange mennesker i Oslo som er ensomme, nettopp midt i mengden? Og utvilsomt er her mye stivnet, makadamisert sinnets liv. Ja, også mer direkte motstand eller kølle overfor evangeliets budskap enn noe annet sted i Norge. Men Oslo er samtidig i forbausende grad, har vært det og er det, et religiøst sentrum i Norge. Ta det som dere vil, det er et faktum. Og midt i dette faktum står kirkene med livets alltid fornyende rett. Det samme Guds ord som lød i Halvarsdomen, i Mariakirken, i Olavskirken og alle de andre som er i grus der ute, eller som lød i det skrøpelige trehuset som Kristian Kvartsby først fikk til sitt gudshus, Kristkirken, oppe på Hammersborg, og litt senere i den mektige trefoldighetskirken på den tomten som nå er bilparkeringsplass, og hvor også senere Johanneskirken har stått. Det er det samme Guds ord som kommer nytt og fornyende, også i den jubilerende byskirke. Derfor er det at klokker enn kimer og kaller. Derfor er vår frelsers kirke i dag senteret for en virkelig pest. Det ble en travel dag for det kongelige. Jubileumsutstillingens åpning på Folkemuseet måtte også overværes. Ble mottatt av direktør Reidar Kjellberg og utstillingskomiteens formann Rolf Stranger. I Folkemuseets borggård var samlet så mange mennesker som visstnok aldri før. Smått og stort var møtt fram for å se daglig liv i Oslo fra reformasjonen til 1950. Stranger holdt åpningstalen, der han understreket det naturlige i at nettopp denne utstillingen ble åpnet på jubileets introduksjonsdag. Stranger håpet at utstillingen ville være med å skape varig publikumsinteresse for museet og dets arbeid. Direktør Kjellberg gjorde rede for planen med utstillingen. Kongen var så den første som gikk opp trappen for å begynne rundgangen i de nymonterte salene med direktør Kjellberg som cicerone. Interiørene viser eksempler på Oslo-tradisjoner. Rommene og inventaret forteller historien fra de siste 400 år. Her er gamle Oslo-hjem og en hybel av i dag. Her er standsmessige embedsmannshjem og forstadsboernes kummelige hjem fra 1840-50-årene, da industrialismen snudde opp ned på det gamle samfunnet. Både byens egne borgere og tilreisende vil få glede av dette tiltaket. Staden er preget av jubileet. Ja, den har vært det lenge. Det har vært hektisk aktivitet for å få alt i orden, og byen kunne presentere seg i virkelig festdrakt da dagen kom. Langs Karl Johan og i Studentelunden er oppsatt fargespillende fontener. Bygningene er pyntet til fest. Muntre flaggstenger med mangefargede vimpler var å finne, på havner og jagere fra det norske marine med Akershus som en alltid like pittoresk bakgrunn, og tilreisende som kommer ut fra Østbanestasjonen for et ekstra velkommen av blomsterhjulet. Rådhuset er ferdig. Innvielsesdagen var alt klart. Josef Grimlands Oslo-piken er på plass, forgylt og vakker. I borggården møter vi Dyrevås svaner. Solplassen lokker spaserende til seg. Vannet er satt på i fontenen. Vestveggen lyser han i Grindalens Harald Hardråde til hest. På sjøfronten en høyreist Sankt Halvard som skur utover fjorden. Oslo Rådhus har lenge vært i verket. Gardemusikken kommer. Etter krigen har hans majestet kongens garde ikke hatt praktuniformene som vi husker fra før, men til byjubileet var også garden å se i sitt fineste puss. Garden og en avdeling fra marinen marsjerte opp i borggården,
Det var umiddelbart før den høytidelige innvielse av rådhuset kunne finne sted. Gjestene kommer, regjeringsmedlemmer og diplomater, representanter for kulturliv og næringsliv, innen- og utenlandske innbytte. Herre Brynjulf Bull og Rolf Stranger. Grüner Hegge som dirigent framførte filharmonisk selskapsorkester og et sammensatt mannskor, Ludvig Irgens Jensens Vår egen by. Hans Majestet Kongen var første taler ved høytideligheten. Talen ble også overført til høyttalere utenfor rådhuset. Herr ordfører, mine damer og herrer. Det meg en stor glede med familien å være her til stede i dag ved den høytidelige innvielse og overlevering av Oslo bys rådhus. Den ceremoni vi nu vidne til i dag betegner slutfasen på det arbejde, som vi tog sin begyndelse ved nedlægningen af grundstenen til rådhuset den 4. september 1931. Og Oslo har nu fået det ansigt udad, og det hovedsæde for sin kommunale administration, som er naturlig for et lands hovedstad, og som de fleste hovedsteder i Europa allerede har haft i mange år. Der er tradition i den beliggenhed,
som Oslo Rådhus har fået, der det ligger ved sjøen, som både i svundne tider og i vores tid har haft så stor betydning for byens trivsel og økonomiske fremgang. Og der er tradition også i det nære naboskab med Rådhusgaden, hvor de to bygninger fremdeles ligger som i årene fremover fra 1641, og udover havde det ærefulde værv at være rådhus i Oslo by. Selv om de funktioner, som tillader et rådhus på den tid, var forskellig omfattende, end hvad vi i tilfældet har i dag med vores rådhus. Byen slik den ligger her i dag er en frukt av slekters arbeid og evner. Hver enkelt, alle de som gjennom tidene har bodd her og virket her, har sin andel i hva byen er i dag. I de vanskelige tider, da alt så svart og håbløst ut, hadde byen blant sine borgere sterke og høyreiste personligheter som så lengre, som ville mere, og som hadde en usvikelig tro på sin by og dens framgang. Med tunge rungende slag fra toppen av det nye rådhuset kaller Oslo statsklokke Sankt Halvard byens borgere til 17. mai-festligheter og slutt på jubileet. Med byens jubileum som ramme og det herlige vårværet tegnet det til en sjelden festlig dag. Etter gammel skikk æret byen først de som gikk i brodden for feiringen av nasjonaldagen vår. Ved Wergelands grav på vår Frelses gravlund var mange hundre møtt fram, og Margrethe Parm mintes vår store poet. Frammøtet ved Bjørnsons grav var også stort. Her talte programredaktør Viltagen. Så overtok de yngste programmet. De valgte å begynne med en hilsen til de gamle. Tåsen skole med sitt veltrimmede korps i spissen marsjerte opp til Tåsen gamlehjem med kaskader av blomster som skulle overrekkes til gamle. På hjemmet var det stort oppstyr. Hver og en hadde fått sin nasjonalsløyf og sitt flagg. Gjestene skulle tas imot på en verdig måte. Barna på sin side vartet opp med sine beste sangkunster. Selv de aller minste var med. Blomsteroverrekkelsen ble en liten rørende høytidelighet, der barnehjerter tikket av generthet, og de eldstes hjerter banket av takknemlighet. Og så forentes alle byens barn i gående alder, for i fellesskap å lage alle tiders barnetog. Fra Ankertorget og Stortorget startet det hele 56 skoler, og det antydes at bortimot 40.000 barn gikk med i toget denne gangen. Tradisjonen tro gikk divisjonsmusikken i spissen. Deretter byens 17. mai-komitee, som teller folk fra alle partier. Hvert enkelt flagg i flaggborgen som fulgte, hadde våren spirende løv i toppen. Som vanlig hadde folk langs togruten plassert seg i mønstergyldig orden. De minste først, de lengste bakerst. Hornblåsere og trommeslagere var hvite og nypressere da de startet, og all energi og musikkfølelse ble lagt i Sønner av Norge, Guttene kommer og alle de andre kjente, kjære melodiene. Det spredte seg som en ild langs ruten at prins Harald skulle gå i tog i år, og han og skolen hans trakk naturlig nok stor oppmerksomhet. Neste overraskelse skjulte seg bak denne fanen. Der gikk prinsesse Astrid som russ i smart kjole og like blussende og glad som de andre russepikene. Og så nærmer de første seg høydepunktet. Og da er bildet av Karl Johan slik.
Fra Karl Johan-statuen får man et uforglemmelig inntrykk av denne mektige hyllningsmarsjen. Etter vel en halv time når spissen av toget fram til Slottsplassen, og samtidig kommer den kongelige familien ut på balkongen. Bjølsen skole hadde den ærefulle oppgaven å gå først i barnetoget, og så fulgte alle de vel før folkeskolene i Oslo. Nå slipper de seg løs for alvor, og spontan og glad jubel stiger opp til slottsbalkongen. De som ikke er store nok står i stum misunnelse. Astrid hadde spart en del på stemmen til hun kom til slottet, der hun for første gang skulle hilse bestefar og mor og far fra toget. Og fra slottsbalkongen vinket de igjen. Og så marsjerte de, tusener av små og store barn, forbi slottet. Toget varte i over 2 timer og 1 kvarter, og regner en 40.000 deltakere i toget og 200.000 langs ruten, var det nesten 250.000 mennesker i sentrumsgatene i Oslo da barnetoget gikk. De litt eldre overtok så hovedrollen, og russen satte i gang med sitt tog, som får mer og mer crazy preget, og som ikke minst imponerer utlendingene. I årets russetog var det utrolig mange rare påfunn, blant annet med hentydningen til Oslos alder. Importforbudet gjør det vanskelig med kjøretøy for russen også. Ved siden av Frogner disharmoniske sørger Torshav ungdomskorps for det musikalske innslaget. Det umusikalske innslaget sørget russen for selv. Bestemor og bestefar var også med i toget. Og så nissen skoles emblem, flankert av søte oslobiker, blant dem prinsesse Astrid. Russedronningen på bærestol i rød trikot. Og så russesjeiken, symbolet på mannens stilling hos russen. I det hele tatt var det uendelig mange rare framtoninger i toget, som etter gammel hevd endte ved Wergeland-statuen. Et hav av røde luer og en torden av skrål hilste Wergelands opptagelse i russens rekker, og presidentens tale på vers. Tivoli på Sankt Hanshaugen gikk for fulle maskiner fra de tidlige ettermiddagstimer, og sjøormen fikk nesten aldri hvile. En slik form for akrobatikk kan ikke vekke annet enn jubel. Men klokka gikk, og tussmørket oppfordret de mer sindige borgere av byen til å la dansen gå på rådhusplassen. Tusener samlet seg der, de fleste med sko av eldre årgang, for Brosteins ball tar nå en gang på sålene. For å få stemningen opp helt fra starten, begynte orkestrene med fengende valser og reinlendere. Petter Tordenskjold snudde ryggen til ballet, men etter hvert som parene ble flere og stemningen større, gløttet han vel av og til over skulderen. Da mørket ble tett, kom jubileumspynten til sin fulle rett. Fontenene lyste som gull, og fargene i skålene hilste munter til de som kikket ned i. Dette minner om nøkken. Faklene foran Nationaltheatret skapte en egen stemning, og nede på havna hilste 3 jagere med lanterner og lamper. Rådhusets borggård lå som et eventyrbilde i denne festen, og penset tanken hen på gamle Oslo. Dette ansiktet viste rådhuset mot havna i kveldstimene, og når det første gløtt av morgen viste seg på himmelen, steg den karakteristiske rådhussiluetten fram.
Hovedstaden feiret 17. mai som avslutning på jubileet. Fyrverkeriet satte punktum for tre dagers festligheter, og for en 17. mai som blir skrevet ned som en av de mest vellykte av alle.